3, 2, 1 Del 2 Marius Skivenes Yes du klar til å gå videre I reisa? Ja, så klar som jeg kan bli egentlig Ja, det var napp mikrofonen innåt der Ja, det var den mikrofonen Det var en ganske heftig historie så langt Ja, ja. heftig Ja, men du har jo fått gått med stryk Ja, ja Så langt I livet Ja, ja Ja, det. Så jeg har jo lagt opp til det selv også. Jo, altså, det som vi prater på, at vi har alltid egne valg, men innmellom så, utifra ståsted, så blir de valget litt trange. Mm. Ja, vi var på Hamar sykehus. Ja, på, ja. Nei, jeg var sendt til Haukeland. Haukeland, smertepumpe. Ja. Ja, det var med morfin. Morfin. Abscess i hofta. I hofteleddet, eller inni hofteleddet da. Så lå pushet på en nerve. Ja. Så, ja. Men da har du på en måte egentlig renska opp, og du har vært litt ut på igjen og ordnet styret, og så... Og du har begynt å jobbe igjen. I læretiden. Så jeg var et slutt med hun, jenten fra Bergen. Ja. Og ja, hadde jo fått den infeksjonen da, i hofteleddet. Så da var det inn på sykehus, Og så var det, jeg fikk morfin der da, og lå der I x antall uker, og så var det en 3 dagers nedtrapping da. Sant? Og da skulle jo de ha inn en ny pasient I, så da, det var liksom 3 dager, og så var det ut. Det var ikke, de tok ikke noen hensyn til at, liksom, at jeg var rusavhengig eller noe sånt. Det var, det påpratet helt av ting til, eller var det bare at du var vanlig pasient inn og ut? Nei, det var bare vanlig pasient inn og ut. Så da var det rett ut da. Og du vet når du har gått over så lang tid og fått så sterk morfin flere ganger for dagen, sant? Og da var du inne I det igjen da. Ja. Sant? Så det var, jeg husker jeg var steindålig nå, altså, når jeg kom ut fra sykehuset. Så da var det rett ut på. Da var det rett I parken igjen? Da var det rett I parken igjen. Og da husker jeg det at da var jeg så... Da fikk jeg litt denne feelingen om at faen, det Nå... Åh, det liksom... Det går jo bare ikke. Det uansett hva det sant. Da hadde du fått smaken på dette med å begynne å jobbe og liksom... Du hadde liksom fått deg en jobb som en vanlig jobb da. Ikke noe sånn særskilt, men en ordentlig jobb. Og så på en måte, så var på en måte kollegaen min, eller han som gikk I lære, og så har på en måte stilt sånn opp, og har fått bodd der. Og det liksom, og så går vi på sykehus, og så liksom de administrasjonen veldig bekymret for dette med når jeg får morfin. Så det at det liksom, de sier, ok, du sikker på, nå må du passe på, og liksom, ja, sant? Og så det som skjer når jeg kommer ut derifra jo det at det rett ut på igjen. Og da husker jeg det at en episode der sto jeg I Nyhusparken, og så ringte jeg han som var driftsjef I Nordbolig den gangen da. Og han hadde, det var liksom, han fikk på en måte en litt sånn oppgave å ta seg av meg da, pluss at han personlig hadde veldig tro på meg. Ja. Så han I møter og sånt så satt jo han på en måte og talte min sak da og sa at nei, vi kan ikke gi han opp for det, jeg har sett et eller annet til han som og dette fikk han da med han som eier Nordbolig fikk han med på da så det, de på en måte hadde litt mer tro på meg enn det de resten hadde, sant? Og jeg husker det da satt jeg og kjente litt på det, for vi hadde jo hatt kontakt over telefon og så hadde vi hadde jo hatt mange møter sant? Og liksom og så når jeg da går til helvete da etter jeg kom ut fra sykehuset og så da ringte jeg til han når jeg sto I parken så sa jeg at nei, nå det nok jeg kastet inn håndkle, jeg sier opp jobben og dere har liksom stilt så opp og gitt meg så mange sjanser at nå det nok nå vil jeg ikke skuffe dere mer nå skal jeg ikke skuffe dere mer og så må jeg bare få kjøre det løpet som jeg kjører og så ja. Nei, det var bare uaktuelt den oppsigelsen kommer ikke han til å godta
Så den, det kunne jeg bare glemme. Det som var viktig nå, det var å se fremover, og på en måte, han ville at jeg skulle ta kontakt med min mor, for hun var så bekymret. Han hadde jo en dialog med hun. Så da han sa det at nå får du komme deg ifra Nygårdsparken, og så får du komme deg til din mor nå, og sånn og sånn. Og det var liksom en sånn følelsesladd samtale egentlig. Ja. Selv om jeg var helt tåke. Så var ja, for da hadde du allerede skutt. Ja, da var jo jeg helt ute. Ja. Du var jo ute hele tiden, sant? Ja. Du, med en gang du begynte å kjenne at du begynte å bli nykter igjen, så var jo det rett og ordnet noe. Og. Så, ja. Så det at, og da var det, så reiste jeg hjem til min mor og din, og så kom vi i kontakt med fastlegen min da. Og så fikk jeg da, ja, da gikk jeg på disse her termigesikene. Så klarte jeg å holde meg til da, disse her. Og gikk på de i en periode, til jeg da ble søkt inn i ny behandling igjen. Mm. Og da så de at, ok, Fossum-kollektivet, det funket jo ganske bra. Og de i Helsebergen ville ha meg inn igjen i Fossum-systemet, for de så det at, oi, det funket jo nesten. Men akkurat de på Hamar, de ville ikke ta meg imot igjen. Nei. Så... Så da ble det en annen avdeling i Fossum-kollektivet som kjører et sånn 12-trins opplegg. Ja. Så da var det inn der, og de holdt til i Drøbak. Så da var jeg der en liten stund. Snakk om, det var vel under en sommerferie, tror jeg. Men det der også var det inn og, eller jeg hadde meg et par sprekker når jeg var der, og så var det ut igjen. Og de også så det at han er ikke behandlingsdyktig. Han er ikke mottakelig. Han er ikke mottakelig i det hele tatt. Så det at, og da, det, så da var det på en måte, når du har brukt så mange, eller fått så mange sjanser da, fra systemet til å på en måte, og så begynner du gang på gang på gang på gang. Det er liksom, det går en grense for hvor mye staten gidder å bruke penger på deg. Så, men i hvert fall, da husker jeg det, så var jeg litt ut på, og da var jeg i Oslo, og holdt til i Oslo og drev og stuket rundt der og sov ute og sov, ja. Ja, men var mer i Skippegata liksom og surret rundt? Ja, surret rundt fra sted til sted liksom. Så, for jeg hadde jo ikke noe sted å bo da. Og da husker jeg det at nå er denne tiden, det der har jeg sagt til deg før jeg begynte å prate her, at det der med disse tidene og alt sånn, det er fordi det har vært så mange ganger. Da er det ruset jo, så kan ikke huske datoen. Jeg har jo på en måte vært ruset hele denne delen. Men det er på siden av historien likevel. Ja. Jeg tror ikke skal henge seg opp i dator og klokkelett liksom. Nei, men jeg husker i hvert fall det at den sommerferien, og så klarte min mor og de å få meg inn igjen på avgiftningsavdelingen på Sanderud, i påvente av noen ny behandling da. Ja. Og da klarte hun faktisk å få meg inn på tvangen siste gang da, tvangsbehandling. Så da, men det var hjemme i Bergen da, så da måtte jeg hjemme i Bergen i 3 måneder. Så da var jeg på 3 måneder i tvang på Tertnes i Bergen. Og da var jeg sliten når jeg kom inn der også. Da var jeg sliten altså. Så, ja. Det som skjedde da i den perioden, altså før jeg kom inn der, da gikk det opp et sånt lite lys for meg egentlig. For det at det var jo derfor jeg havnet, det var derfor jeg kom den siste gangen på tvang også, var jo fordi at da, på en måned der, da hadde jeg, jeg mener det, 11 eller 12 registrerte overdoser. Så jeg hadde bare på den måneden. Sånn ambulanse? Ja, sånn ambulansesykehus. Det sier på en måte en type registrert overdose, sant? Altså, men en overdose, ja. Er det feilberegning, eller er du trøtt på livet? Nei, en overdose er jo en feilberegning. Altså, så det gjør ikke det, for at du er trøtt, at du liksom, nei, sjanser, altså, liksom, dette går sikkert, liksom? Nei. Så er ikke, du tenker på en frivillig overdose? Altså, ja, altså, er mye av overdosene, er det liksom at du er klar over at nå ligger jeg på edgen av hva som, at du ligger og pusher
grensa, eller er det at du får plutselig sterkere narkotika? Også, nei, altså kroppen din blir mye mer tolerant, sant? Ja. Den blir mer og mer tolerant, og så blir det litt at du øker for hver gang, sant? For du vil ha mer og mer rus, sant? Og så plutselig, sant? Og så har du da kjøpt noe ny dop, altså en ny type heroin, ja. Som er mye sterkere, for eksempel, som er renere. Og da er det lett å gå på en smell. Mm. Så, men de overdosene jeg hadde der, det var jo en kombi av heroin og GBL og mye amfetamin. Mm. Sant? De tre, når du kombinerer de stoffene der, så det sier jo seg selv at den lille kroppen min, den tåler ikke det. Så, men han har noe... Da siste overdosen jeg hadde som fikk meg til å på en måte innse litt da havnet jeg i koma, våknet opp på sykehuset når jeg lagt et døgn i koma, hadde en maskin som pustet for meg, fullt av ledninger overalt, sant? Og fikk jeg beskjed, du har liksom, det er så vidt vi har klart å holde deg i livet, du har to pust i minuttet liksom. Så det at så jeg tenkte det, nå fy faen, nå må jeg bare, nå må i kulene altså, for ellers så jeg fikk det, da gikk det liksom opp et sånt lite, nå må jeg ta meg sammen. Og så, ja, så kom jeg da den siste gangen på tvang. Mm. Og da hadde vi tett samarbeid med Nordbolig, altså firmaet. Mm. Og på en måte, nå skal vi gjøre dette ordentlig, altså nå legger vi en skikkelig plan for hva, ja. Sant, du begynner å jobbe igjen den og den datoen. Og da var det, skulle være de tre månedene på tvang. Sant, så når jeg begynte å komme til hektene til meg selv der, så tenkte jeg, okay, hva er det jeg har gjort feil tidligere? Hva er det? Hva er det som skjer når jeg kommer tilbake, og så går det en liten stund, og så sprekker jeg? Hva er det som gjør? Ok, jobb, det går greit. Det går greit når jeg er på jobb, men når jeg kommer hjem fra jobb, så har jeg ikke opprettet noe nettverk i Hamar enda. Og venner mine fra Bergen, de fleste er døde, og de andre sitter i fengsel, og de treie, de ikke venner. Det ruser seg. Ja, Så det er ok, greit, du må bare innse det. Du er nødt til å bygge opp nettverket ditt på nytt. Skaffe deg nye venner, sånn og sånn. Dette må du jobbe med når du kommer tilbake til Hamar. Sant? Det, ok, jeg må finne en hobby. Jeg må, liksom, så hadde jeg alltid lyst på hund. Så tenkte jeg, ok, greit, nå skal jeg ordne meg en hund. Leitet jeg lenge etter en hund, og så gikk jeg på en oppdretter nede i Ungarn, og så fikk jeg kasino da, som jeg har den dag i dag. Ja. Så, og da, ja, så kom jo jeg ut derifra, begynte jobb igjen, og ja, så gikk jo det veldig greit, tok fagbrev. Det som var sant, jeg hadde jo lappen fra før av, men når jeg søkte meg, eller når jeg kom inn igjen på tvang, da er det sånn automatisk i systemet at de som har, hvis du har førerkort, så blir du fratatt førerkortet uansett om du har gjort noe galt eller ikke. Ok, ja, og det der er så, ja, jeg mener motsatt, ironi, det er jo idioti. Har du ikke brøt i loven, så har du ikke brøt i loven. Nei, akkurat, sant? Men det er jo liksom, si du har en som ruser seg da, og så tenker han at ok, når han har lyst til å søke om behandling, så har han lappen, men det er det eneste han har, det er den eneste goden han har liksom klart å ordne seg her i livet, det er det førerkortet. Og så skal han søke seg inn i behandling. Ja, nei, men greit, vi må bare ta lappen din først. Sant? Det er jo... Ja, og så poenget er at hvis du er dønn rusa, og du har lyst til å kjøre bil, så driter du en lang marsj uten å lappen eller ikke. Mm. Så hva er det premien? Nei, vi tok fra lappen, så da kommer det nok ikke til å tenke nei, på... Altså, hvor er logikken? Ja, hvor er logikken? De stikker liksom kjappere hjulet for deg da. Mm. Så det at... Så da var det liksom å måtte ta opp igjen lappen da. Eller, jeg måtte faktisk ikke ta opp igjen lappen, men det var et helsikensystem. Eller
opplegg for å forsøke tilbake om å få førerkortet. Mm. Så til slutt så måtte vi opp på fylkesmannen sitt kontor og på en måte jeg hadde med meg brev fra han driftslederen og sa det hallo, nå det tredje avslaget han får liksom, nå må dere hallo, han har vært nykter så og så lenge ja, og han har ikke blitt tatt for å kjøre i rus han har ikke blitt tatt for noen ting nå må dere nei, han ble liksom avslått da, gang på gang Så til slutt da, så gikk det faktisk igjennom. Og da fikk jeg tilbake førerkortet da, ja. Uten å måtte ta opp igjen. Ja. Så da fikk jeg tilbake førerkortet. Så det var en litt sånn lykke. Og så ja, tok jeg fagbrev. Sakte men sikkert så begynte liksom ting å ordne seg. Jeg begynte liksom å legge planer da, om å få kjøpt meg en leilighet etter hvert. Sant, men det der å få kjøpe seg en leilighet og sånn, det ikke enkelt. Det ikke det. Det i hvert fall ikke når du på en måte må begynne helt på null i den alderen, sant? Mm-hmm. Så, ja, nei, ting gikk jo bra. Hvor viktig var det i rutinen å ha den jobben? Det var alt for meg av det. Ja, så hadde du ikke hatt en arbeidsgiver som stod side om side der, så hadde du ikke... Nei, det hadde ikke gått. Det hadde ikke det. Så kom vi til 2014 da. Det var da når han, journalisten fra HA tok kontakt, og så hadde de den artikkel da. Ja. Så, ja. Og da var det... en del andre aviser og sånn som hev seg på den ballen da. Sånn ja, byggmesterblad og litt sånn. Og så kom det da enda en ny artikkel da, for da hadde Erna Solberg fått lese dette her, og da var liksom ute og sa det at jeg var imponert, hun var over Nordbolig, som på en måte at sånn skulle flere arbeidsgivere vært. Ja. Og det er på en måte helt enig i. Så... Og så gikk jo årene, og det liksom... Ikke noen sprekker? Ikke noen sprekker. Jeg var vel nykter i 3,5-4 år, ja. Tror jeg. Jeg tror det var så lenge. Nå, som sagt, de tidene kan ja, jo ikke... Ja, ja, men i hvert fall... Jeg begynte liksom å bli litt sånn, ja, nei, nå begynte jeg å få litt kontroll. Ja. Da det liksom, fy faen, ja. Så og så skulle det være et sånt hardstyle-event. Litt sånn dunkemusikk. Ok. Altså techno eller... Ok, ja. Ja. Skulle det være et sånt event i Norge. Dette er jo musikk som fra på en måte Amsterdam og sånt da. Du er helst vært ruset for å høre på. Ja, det bør jo egentlig. Men dette skulle da, og så var det liksom, det har vært jævlig, nei, dette har jeg lyst til å gå på da. Og så avtalte jeg med to veninner av meg, en fra Lillestrøm og en fra Bergen, at vi skulle leie hotellrom, og så skulle vi ta oss en fest. Så da gjorde vi det. Planla du da narkotika, eller fest med alkohol? Ja, det var vel egentlig plan med alkohol, og så begynte det sakte, men sikkert. Altså, jeg visste jo det at det kom. Ja, ja. For der, altså, du går ikke på et sånt event, så det er nykter, altså. Du gjør bare ikke det. Ja, så det var holdningsfeil fra ja, deg, siden du boket det? Ja, rett og slett. Jeg ble rett og slett for keksi. Så da hadde jeg levert kasino på Kennel for den helgen. Jeg leide boket hotellrom. Kjørte, sant, og da hadde jo jeg firmabil, sant, min Oboli-logo hele pakken på, kjørte inn til Oslo. Så ble det alkohol der, og ja, MDMA, og full fest. Ekstasi, rett og slett? Ja, så ja. MDMA er virkestoff i ekstasi. Ja. Så da var det liksom full fest. Og da hadde jo jeg vært nykter ganske lenge. Flere år. Ja. Og så når du plutselig da bare bang kjører på med MDMA og sånn som det der, da blir du ganske turig, altså. Mm. Så
Jeg kjenner nå, akkurat når vi prater om MDMA, og den, for det er akkurat MDMA, selv om jeg nå har vært avhengig av opiater, men når vi prater om MDMA, så er det sånn at det kiler i magen, liksom. Det er sånn du blir drittetrengt, liksom. For det er så god rus. Ikke prøv det, folkens. Nei. Ikke prøve. Ikke anbefale. Nei. Det er et sånt stoff jeg er litt svak for, egentlig. For det, jeg vet hvor god den rusen er. Redd for den, med andre ord? Ja, redd for den. Ja. For det at den er farlig god, altså. Så, Peisa, da går det på andre ting etter den runden, eller? Ja, det er problemet, sant? Jeg kjørte på med MDMA der. Fredag var det fullt kjør. Lørdag ble det fullt kjør. Sov ikke noen ting. Skulle reise hjem på søndagen, og så og tenkte, fy faen, nå har jeg vært våken i 2 døgn. Jeg skulle liksom kjøre hjem, hente bischen på kennel, og bare, fy faen, jeg skal på jobb i morgen. Uff, nervene begynte å komme. Sant? Når du har vært våken i 2 døgn, og det er lenge siden du har rust deg sånn, så det der, da liksom, jeg vet ikke hva, fy faen, jeg må ha med noe å komme ned på, altså. Jeg må ha bare noe beroligende. Så da ordnet vi Rivoa da, eller Rivotril, hvis du vet hva det er. Nei, det er type benzo. Okay. Sant? Ja. Det er samme som valiumaktig. Samme som valiumaktig og de tingene der. Det er egentlig en epilepsimedisin som er veldig, veldig kraftig. Okay. Som epileptiker får. Så ja, ordnet dette, sant? Når man kjøpte 10 tabletter, jeg husker det veldig godt, sant? Og skulle liksom bare spise et par stykker da, for landet. Ja, ja, that's it. Ja, ja. Tok med 8 ekstra til for rådfølget. Ja, ja, ja. Og så ble det 3, og så ble det 4, og så før jeg hadde kommet meg i bil, så ble det 5, sant? Og satt meg bak rattet og skulle kjøre hjem. Og så gikk det, fy faen, jeg tror ikke jeg var kommet mer enn til rett med Lillestrøm der, vet du. Og så våkner jeg bare av at hele bilen bare skrangler, liksom. Nei, nå sier jeg feil her. Jeg våkner av at jeg får helt blackout, eller sånn, sant? Og så merker jeg selv at jeg driver og vingler, og så merker jeg at bil bak driver og blinker noe jævlig. Og så tenker jeg, ok, jeg stopper da. Og så gikk jeg ut av bil, og så stopper bil bak, og så kommer en dame ut, og så sier hun, du, er du ruset eller? Du må ikke kjøre, du vingler så bare det de liker før du krasjer, liksom. Og jeg bare, å, hold noe kjeft. Satt meg inn i bilen, og så skulle jeg til å kjøre. Og der, vet du, bare, vuff, kommer purken nå med blålys. Vuff, sant? For da hadde jo hun ringt da. Så ut av bilen, og så begynner de med disse testene sine. Og liksom, ja, har du drukket? Og så er jeg bare, nei. Nei, bare, han vet, ja, hvor skal du liksom? Nei, du skal hjem. Jeg har hatt bischen på kennel, og han var på tur i Oslo, liksom. Ja. Ja, ok. Ja, men da måtte jeg ta de her testene da. Og der gikk de første testene grei. Helt til de begynte med denne, du skulle stå på en fot og skulle se. Ja, da var det bare rett på trynet, vet du. Og de bare, du ned på å ta blodprøve. Og jeg bare tenkte, fuck, nå er jeg kjørt. Da husker jeg det at når de skulle sitte, da de skulle ta blodprøve på meg da, der nede. Så hun, eller han, ikke sykesøster, men han som var sykepleier da, satt der og skulle, han fikk det ikke, han traff ikke denne året min. Nei, du har jo brukt den opp. Ja, ja, sant, og den var jo, han stakk, og jeg bare, fy faen, skal jeg gjøre det selv, eller? Altså, det er helt, så vi satt jo den drit lenge og skulle ta blodprøve da, men til slutt så klarte de det da. Og så sier politiet, vi har lov, vi kan ta førerkortet ditt her og nå, det så beslaglegger vi da for 2 uker og sånn. Jeg bare, fuck, ja, nå er det kjørt. Og så beslagla de bil og kjørte den til ja, en sånn inntøvingsgreie. Og så var det en venn av hun ene som jeg hadde vært med, som hadde kjørt oss da på fredagen fra
Da etter vi hadde kommet til hotellet, så hadde han kjørt oss inn der som vi skulle, og så jeg tenkte at ok, får ringe han. Han har førerkort, og så prøver vi å få ut bil. Jeg skulle ha med meg den bilen hjem. Og ja, han kom, og så sant, og der i den mellomperioden var der jeg dret meg ut, vet du. For da hadde jeg flere piller igjen. Så det at jeg hev jo resten i gapet, sant? Og da hadde de tatt en blodprøve før jeg hev de pillene i gapet. Og så inn på denne inntøvingsgreien, fikk faktisk ut bilen, og satt meg bak rattet for en gang til. Og da, dette var jo bare et par timer etter alt dette her hadde skjedd, sant? Og tror ikke du det? Fy faen. Og da var det jeg våknet opp, etter jeg hadde kjørt, da jeg kom til kløfta. Og der bare våkner jeg opp på at hele bilen bare rister. Og jeg bare, ja, fy faen, så skjer det da. Og bare fortsetter å kjøre. Og der bare kommer de med sirener og bare, voff. Og da var jo det en ny patrulje. Og så sier de det at, fy flate, hva, så, vi fikk melding fra bil bakom at det flydde bildeler fra bil foran. Og jeg bare, ja, ja, det kan jo ikke være denne bilen her. Og så bare, har du sett bilen din eller? Og det var hele siden, den var skrelt, vet du. Hele dekket hadde løsnet fra hjulet, og det, altså helt herpet ut den bilen. Og de bare, fy faen, blir ikke du stoppet her for et par timer siden? Og jeg bare, nei, det var ikke meg. Det må være en annen, nå må dere forveksle meg med en annen, sånn. Bare helt ute. Fy faen. Så da var det, da gikk det litt hardere for seg. Så da var det rett på cell. Og så var jeg på cell da, i noen timer. Og så slapp de meg faktisk ut. Og da, ja. Så var det en liten periode der som jeg ikke helt husker hva som skjedde og alt. Og da bare husker jeg det at jeg våknet opp i sengen hjemme. Jeg husker Gine, vet du. Da våknet jeg av at hun kom inn og så tok pulsen, altså tok fingrene mot halsen og bare for å kjenne at jeg pustet liksom. Og så gikk hun ut igjen da. Så det er bare sånn flash som jeg husker. Sånn. Da bodde du også gjør det, eller? Ja, da bodde jeg der. Så, og så husker jeg, når hun begynte å komme til meg selv igjen, så da hadde jeg py. Da var jeg langt nede. Da skjønte jeg det at nå har jeg faen meg fucket opp mye, altså. Ja, skikkelig. Så jævlig. Det er ikke bare å komme seg ut av den. Det er ikke bare å komme seg ut av den, altså. Så da ble dette teamet som var rundt meg da. Altså arbeidsgiveren da? Gratulerer, du er en dust. Det er helt utrolig at jeg fortsatt fikk beholde jobben. Ja, og klappet ikke til deg eller noen ting liksom? Nei. De gjorde ikke det. De sa det, ok, nå er det greit. Da, de sa ikke noe på det liksom. Så jeg fikk beholde jobben. Evig takknemlig for det. Ja, fy faen. Så jeg tenkte jo det at, ok, fy faen, nå. Men der ser du sånn at da hadde jeg vært nykter i ganske mange år. Og så er jeg så på en måte høy på meg selv at jeg tror det at jeg kan gå inn og... Men der ser du da hvor mye du kan på en måte... Du kan ikke ta denne ene festen. Du kan bare ikke. Ikke når du er rusavhengig. Du kan ikke bare ta denne ene lille. For det, der ser du hvor gale det kan faktisk gå. Det er jo litt sånn generelt med livet. Når vi blir for høy på oss selv, eller vi tar ting for gitt, så går vi på en skrell. Altså det er med alt. Så den der too much confidence. Den slipper deg i fri. For du gikk fra 0 til 100 bare på helg, liksom. Gjorde det, ja. Så da var det på en måte, hadde vi møter da med dette teamet som var rundt meg med lege og miljøarbeider og sosionom og ja. Og liksom prøvde å legge en ny plan da for hvordan vi skulle klare dette her. Og jeg tenkte bare, ok, fuck it.
jeg visste jo det at mest sannsynlig blir dette fengselsstraff, sant? Mest sannsynlig. Du kjører dønnruset to ganger på en kveld. Ja, ja, ja. Sant? Sånn som det der. Det er jo pent om det da. Ja, ja, ja. Og så, sant, så hadde jeg... Og der gikk jo jeg, sant, der begynte jo denne jævel i meg, vet du. Og tenkte jeg, dette skal jeg prøve å... Nei, jeg skal nekte. Jeg skal ha... Når rettsaken kommer, skal jeg fra meg si det at det... Nei, dette, jeg ble neddopet. Så jeg begynte faktisk med den. Jeg begynte å si det at nei, jeg hadde vært der inne, bare skulle liksom sånn, og så ble jeg neddopet. Så det at, herregud, at jeg kunne. Men, og så sto jeg fast på denne her, hadde oppnevnt Elden som advokat, og ja, hadde liksom så tenkt jeg, nå skal jeg faen meg, dette skal jeg kjøre på med akkurat denne historien, for de kan ikke, jeg kan faktisk så kan jeg ha blitt neddopet der, sant? Altså du begynner å si dette så mange ganger til deg selv at til slutt så nesten tror du på det selv, vet du. Det er så sykt. Så det er at, nei, og så kom jo da svar på blodprøvene. Faktisk, før jeg fikk svar på disse blodprøvene, så klarte jeg faktisk å snakke så bra for meg i tingretten, at de ga meg tilbake førerkortet i påvente av blodprøvene. Ja. Du hadde så to blodprøver, du, en kolmark. Yes. Så, og det var jo det som var problemet, sant? At det var, jeg var på stigende rus, ja. Sant? Jeg hadde vært som dum. Hadde jeg ikke tatt de der tabletten i mellomtiden der, så er det faen ikke sikkert. Så hadde du kanskje ikke vraket bilen din? Nei, det er sant. Og satt andre folk i fare? Nei, helt sant. Helt sant. Så, ja. De fikk svar på blodprøvene, og da, det var jo nok bevis til å på en måte felle meg. På en måte. Da er det bare reise og kjøpe busskort. Ja. Så da var jo det liksom i påvente av rettsak, sant? For dette gikk jo gjennom tingretten, og så ble det gjennom lagmannsretten neste. Og den tiden der, så var det jeg traff Sara. Sara mor? Ja. Ja. Da var liksom, skulle liksom... Da var det nykter. Det var nykter. Ja. Mm. Var det. Så... Så hun har egentlig bare kjent nyktere Marius? Ja, hun har egentlig bare kjent den nyktere Marius. Så det det begynte med var at jeg datet veninnerne, beste veninnerne. Og så ble vi egentlig bare venner. Og så var vi på... Sara gikk en sånn... man är sån en sån catwalk då för brudehuset på Hamar. Och där bara huskar jag Mona sent snappar hon och så bara och är bara fy fan hon var jävligt deilig. Ja. Hon ska fra med framme på oss. Ja. Så jag bara ja, Mona dö seriöst kan med hon är vänner du måste fra med hooka mig och så ja. Seriöst. Och Mona var ja grejt att skulle hon faktiskt göra då. Så det att det gjorde hon då. Och så började vi att dejta och så ja, gick det så att jag måste ju förbereda Sara på det som kom då, sant? Detta var ju i påvänta rättssak och det ena och andra. Så det är ju liksom träffar du en sån jente som Sara som på en måte en så bra dame, og så klarer du liksom å få litt om på gli, og så kommer du med denne jævla historien her, og med alt dette med bagasjen som jeg har. Så er det liksom, jeg tror nok de fleste hadde nok... For noen øyeblikk så lå jeg i parken og skjøt herven, liksom. Yes, den er litt, hvordan pakker du inn den da? Hvordan skal du pakke inn den? Tar du det på en sånn vanlig taco-fredag, liksom, så by the way... Uff, nei, så nei, jeg skjønte ikke hva jeg må ha sagt eller gjort eller hva det er helt sykt, men at hun, ikke hun har bare tenkt at deg skal jeg holde meg langt unna. Ja, fuck deg liksom. Ja, fy faen. Det, men hun sa faktisk siden dagen, så sa hun, for jeg sa det at jeg har et mål liksom å liksom
kjøpt meg leilighet og de tingene der, men det kan jo ta tid, for nå kommer jeg sikkert til å få en bot. Jeg kommer til mest sannsynlig havne i fengsel for en liten stund og sånn og sånn. Og liksom. Så det blir liksom en... Men hun brydde ikke seg om det. Hun sa det, ok, let's make it up for hun. Så hun sa det, ja, ja, da står vi sammen om det, og så, ja. Så, og da husker jeg det at hun hadde jo egentlig, da hadde hun nettopp sagt opp jobben sin. Hun skulle flytte til Oslo med en venninne. Og så traff jo vi hverandre, og så husker jeg det at hun skulle inn på et jobbintervju inn i Oslo. Og så, det var samme dagen, så jeg skulle på avhøret med hensyn til rettssaken. Passet bra da, vi må kjøre sammen. Liksom. Ja, ja, ja. Så det at, og da, sant, de hadde jo tatt frem i lappen, men det ga jo jeg faen i, så jeg kjørte jo for det. Og så... Sara hadde lappen, men hun satt på. Så det er liksom litt sånn, herregud, går det an? Men uansett da, så skulle jeg prate med han som hadde avhøret. Han pratet jeg med på telefon, for han skulle forklare veien da, inn til Sørumsand på det som, avhøret skulle være. Og så... jeg vet ikke, de der som sitter der, vet du, de har en sånn magefølelse. Så jeg tror han skjønte det at jeg, her kjører jeg selv, altså. Og kom inn der, og så sitter vi der. Og det var jo da når jeg var bastant på den historien min, da, at jeg hadde nedoppet og bla bla bla. Ja. Og dette satt jo jeg og hadde den historien der, vet du, med hva som hadde skjedd. Sara satt ut på venterommet. Så jeg sa til henne sånn, det tar bare sikkert en halvtime, så jeg er ferdig, og så kjører jeg deg inn igjen der. Ja, sant, så hun ventet, satt der så flott i dette med skjerfet sitt, og så pen liksom. Og så meg, vet du, inn der på dette avhøret, frem med denne historien og sånn og sånn, og så plutselig så sier han der, når jeg er ferdig, så bare sier han, vet du hva, jeg tror ikke en dritt på det du sier, rett og slett. Jeg tror det at du har tatt et bevisst valg om å gå inn og ruse deg, og så har du drittet deg ut, og nå sitter du her og så dikter opp en historie. Enkelt og greit. Og jeg tror også det at du kjører rundt, jeg tror blant annet at du har kjørt inn nå. Og jeg bare shit, sant? Du blir liksom, litt sånn tatt på sengen, sant? For han har suttet der og spilt med og, sant? Og så det at og så sier han det at han ville sjekke meg da, for om jeg hadde fysisk førerkortet på meg, for da ville han liksom ta det da. Dette hadde jeg gitt til Sara på forhånd. Og jeg hadde ikke sagt noe til Sara om at hvis det verste tenkelig skulle skje da, at da måtte sånn, hun snakke for meg. Men så sa jeg bare, tok jeg en jævla sjanse der og da, og så sier jeg til han at nei, det var hun som kjørte. Så, og han der bare, ja, ok, men kan jeg gå ut og spørre hun? Så jeg bare, gå ut og spør du. Og han gikk ut, vet du. Og jeg bare tenkte, faen. Men det er det der som er så sykt. Og han spurte Sara, ja, la meg stille deg et spørsmål. Hvem var det som kjørte dere inn her? Og Sara bare, det var meg. Sant? Det var jo ikke hun som hadde kjørt. Men hun bare... Så, det var meg. Ja, det var meg. Så det bare... Akkurat så at hun leste hva som kom til å skje, på en måte. Det er egentlig helt utrolig. Så, men jeg merker det på en måte, måten du håndterer politiet på, så har du jævlig mye krim. I cellen dine, selv om du på en måte er nykter, så er du jo fortsatt litt som wannabe gangster, holdt jeg på å si, at du skal ha den, at du ikke har fått lagt bak til den krimen. Ja, den sitter jo en. Det er en kultur som tar tid å jobbe av. Altså. Den tar tid å jobbe. Du blir ikke kvitt den rundt den første svingen. Det er ganske sprøtt. Det er kriminelle tankemønstre. Det er tøft. Det er tøft. Det sitter der lenge. Både språk og alt sånn. Det er rart. Det er veldig rart. Og så sant, på Fossum kollektivet der ble jeg sendt på sånn, noe som heter krimuke. For de som har størst altså de som har store
er en stor kriminell tankemønster da, som ikke er helt på... De ble sendt på noe som heter krimuke, og det er derfor vi på en måte... Ja, passe på å skrive. Passe på å skrive. Ja. Og så lærer du også litt om okay, hva som er drivkrafter bak kriminalitet og sånn. Hva er dine personlige drivkrafter til å utføre en kriminell handling og dette, sant? Så... Det er helt naturlig at du har gått et helt liv og vært på kant med loven og hatt dem etter deg. Så det sitter jo, det setter seg selv, ikke sant? Du skal jobbe ganske aktivt med deg selv når, før du liksom plukker av deg. På en måte hadde du vært ferdig med det, så ok, her er jeg drept meg ut, jeg gikk på en sprekk igjen, bare gi meg den straffen som passer. Ja. Men du har fortsatt den der nekte. Ja. Du har litt det. Ja. Også, og det er jo sammen sånn, med dette med tysting og sånt. Den nå er jo sånne ting som, har du vært kriminell og sånn, så ligger den der... Inngrodd. Inngrodd, sant? Og det er jo mange som spør liksom, har tatueringene dine, hva betyr det, og hva betyr det? Og så må du sitte der, sant? Der er liksom, rest in peace, det er bestevenninen min som døde. Her, der er disse, no see, no speak, no hear, sant? Ja. Disse dødninghodene. Så det er jo sånn fengselsregel, sant? Og det er liksom, dette må du da forklare til deg min senere tid, når det kanskje ikke er så jævla kult å sitte og forklare ting. Men, det er en del av deg, det er en del av fortiden. Ja, det er det. Men da steppet Sara opp? Da steppet hun faktisk opp og bare sa til han at nei, jeg har kjørt. Så at hun klarte, det er så sykt det, og det snakket jo meg og Sara om veldig mange ganger i ettertid, at faen, husker du denne gangen når vi kjørte inn til Oslo? Og så ble vi... Da fikk du ultimate svaret på at dette er dama som står ved deg, tykt og tynt. Med min side, ja. Tykt og tynt. Ja. Det jo. For det er jo noe som, i forhold til kriminaliteten du har hatt tidligere, så dette var liksom det ultimate beviset på at du... Ja, det var det. At hun her, hun backer meg liksom, uansett hva. Så det var jo på en måte starten på noe veldig fint da. Så ja. Du skal inn på jobbintervju, Sara. Inn på jobbintervju. Så det, hun fikk jo den jobben, og så begynte hun å jobbe der litt, og så da sluttet hun, og så kom hun faktisk tilbake til Hamar for en liten periode. Ja. Så det at, ja, det, årene gikk jo sammen med hun. Ja. Og ja, forholdet til meg og Sara var jo veldig turbulent, til hvertfall til å begynne med. Sant? Det var liksom gjorde det slutt en gang i måneden, og slette varene på Facebook annen vei uke. Fullt drama. Ja, fullt drama. Ja. Herget og styrte og kranglet og fy faen. Så det, men det var liksom, ja. Ja. Men, ja, så kom jo rettssaken. Den kom jo da, ja, vel et år etterpå. Jeg hadde truffet Sara, kanskje. Sant? Det tar jo så lang tid. Ja, ja, ja. Så da, liksom, når ting alt har begynt å ordne seg skikkelig, og så kommer jo da denne gjelder rettssaken. Det som var så, jeg bygde huset til en jurist, som er statsadvokat i dag, og da var, dette var rett før da rettssaken skulle opp, og så drev jeg og snakket med han litt om råd og sånt, og da hadde jo jeg stått fast på denne historien hele tiden, sant, om at jeg ble nede opp etter bla bla bla. Og fortalte jo liksom det til han da, for det, meg og han fikk en jævla god tone, selv om han var jurist, og kunne jo egentlig bare tatt en telefon til kollegaen og bare, han der er bare full i dritt liksom. Ja, ja. Men jeg bare fikk en sånn at han, ja, kunne prate med han om ting. Og så, og da sa han det at, for å si det sånn da, etter hans erfaring, så kommer ikke det der til å bli trodd i en rettssak. Uansett hvor mange du har som stiller opp og vitner og det ene og det andre, når bevisene er sånn som de er. Så det at han rådet meg da til, og så bare si det sånn det var. Ok, det er det, what it is. Så det at, og da tok jeg faktisk, advokaten min sa jo det samme, at her kommer du til å bli kjørt altså, for du er på stigende rus liksom. Du tok en blodprøve både før og etter du hadde tatt disse her, det vil si det at da må noen ha kommet og
pjotet i deg noen tabletter i mellomtiden i tillegg. Det er helt ulogisk. Så, men var det, altså den fornektelsen, var det like mye for at du skammen overfor arbeidsgiver og at du holdt på den at jeg, dette gjorde jeg ikke med vilje? Nei, men hadde jeg sagt til arbeidsgiver det at jeg hadde språket, dette her skulle jeg nekte på. Hva var dommen? Jo, dommen jeg kom til. Vi kom til rett sak. Sara har vitnet. I dette teamet mitt rundt meg, støtteapparatet da, vitnet. Min mor og de vitnet og det. Og så måtte jo han da, han juristen som var da, det var den samme juristen faktisk som var i den Hagen-saken. Ok. Og så, han, så sier han det at, ja, nei, men liksom, han skjønte jo det at dette her var på en måte tilbakefall i en prosess som på en måte har vært veldig bra og at jeg var på en måte han så det at det var et tilbakefall da. Men også så var det veldig unødvendig å på en måte dra det så langt med å på en måte lage så, sant? For dette hadde jo blitt mest sannsynlig avgjort i tingretten hvis jeg hadde spilt med åpne kort fra dag 1. Så det at han syntes det var unødvendig tid å bruke på å måtte gå til lagmannsretten da, mot sånn, og så kommer jeg da i lagmannsretten og så sier jeg liksom det at nei, jeg ble med på en avtale liksom. Så det jeg syntes var unødvendig, og måtte liksom påpeke det da. Så, men her var jo det hele tiden snakk om fengselsstraff eller ikke fengselsstraff, sant? Og her var jo arbeidsgiveren min inn i bildet, sant? Med å sende et langt brev om at hvor viktig det var for meg på en måte, ja, at jeg ikke om at jeg på en måte ikke havnet i fengsel da, og sånne ting, for det kunne på en måte det, hadde jeg havnet i fengsel der og da, så da er det over og ut, altså. Så det at jeg slapp far meg unna fengsel også. Så fikk jeg et par hundre timer samfunnsstraff. Fikk, jeg vet ikke om det var 70 eller 80 000 i bot. 2 månedslønner da. Så jeg måtte paye. Ja. Fornuftig bruk av rettssystemet. Det var sånn nå ser jeg etterkant da. Så, og jeg tenker jo sånn, at, selv om det at jeg dro det så langt og gikk til lagmannsretten, men jeg må se på det sånn at, jeg dro det faktisk så langt, gikk til lagmannsretten, der fikk jeg på en måte sjanse da, til å på en måte få inn masse vittner og på en måte tale min sak og sånn. Og så kunne de heller liksom da få se det at her er det en som har faktisk holdt seg, sant? Da, det var jo nesten et år etterpå, sant? Og da har jo jeg holdt meg bra, så det, det året, det har jo hadde noe å si. Det hadde noe å si. Så jeg ser jo på det at, som, at det var en litt sånn nøkkelfaktor da, at jeg dro denne så langt, egentlig. Og det er deilig å vite at du slipper og skal inn da, hvertfall, og du kan fortsette å jobbe. Visst. Så det, jeg så jo på en måte på det som en second chance da. Hvordan gikk det videre med det, Sara, da? Jo, det gikk kjempebra det. Det gjorde det. Så problemet var det. Jeg fortsatte å kjøre uten lappen da. Og det var jo en gang jeg ble stoppet da. Med, hadde Sara i bil. Og da fikk jeg 8000 i bot. Men det var jo da innenfor den tiden som jeg hadde mistet lappen da. Og da husker jeg at Sara, hun var helt knust, for da følte seg så skyld. Hun følte seg så på en måte at ikke hun på en måte hadde satt ned foten da, før. Da husker jeg hun var lei seg, altså. Gikk jo tingene veldig bra. Jeg hadde jo denne boten som jeg drev og betalte på, så den heftet meg litt. Jeg hadde jo denne planen da, om å kjøpe meg leilighet, eller skulle bygge.
Og det, jeg jo veldig sånn, når jeg satt meg små delmål, så nå skal de følges. De skal følges. Så, så sparte jo for harde livet, sant? Jobbet og sparte, og jobbet og sparte. Så det som er fint med å jobbe akkord, og, sant? Det jo ja, det at, kjøre på litt, så blir det kjøre litt på litt, så tjener du mer. Så, ja, så fikk jo spart meg opp til slutt, og kjøpt leiligheter gjennom en helt ny. Og så tok jeg alt innvendig der selv. Satt opp råbygget på, det var et innleid lag som, satt opp råbygget, og så tok jeg da alt innvendig på kveldstid. Ja. Så, der også var jo det en del runder med banken da, før dette her, for det var et ganske høyt lån på, som jeg skulle sitte på alene. Det var 2,8, sant? Og så får men da bodde Sara hos deg på samme tid, eller? Nei, da, hun jobbet inn i Oslo da. Da jobbet hun som butikksjef inn i Oslo. Hadde fått en butikksjefstilling der inne. Og så var jo forholdet vårt, det var jo jævla turbulent. Mm. Det var jo, sant? Hun hadde veldig sterk personlighet. Mm. Det var jo en dame med bein i nesen. Mm. Så også jeg med den personligheten min, sant? Så det var jo... Så det, men vi bodde jo sammen i 2 år, bodde jo vi sammen, og så når jeg skulle da, så flyttet jo hun inn til Oslo, og så var jo planen at jeg skulle flytte inn der, og så skulle hun komme da etter hvert. Ja. Ja. Og så skulle hun nå prøve å spare seg opp litt, sånn at hun kunne kjøpe seg inn etter hvert på leiligheten. Så jeg fikk jo bygd ferdig denne leiligheten. Fikk flyttet inn, kjempefin leilighet, var jo fornøyd med det, sant? For, ja. Ja. Jeg vet ikke, nå begynner liksom å bli litt alvor, egentlig, så det blir litt sånn, ja. Du går så dypt inn i dette her, og så man føler, man ser alt for seg, sant? Det er bare smalt an å bare hoppe i det. Mm. Så, ja. Men vi, ja, jeg fikk jo ordnet med den leiligheten, og på en måte, jeg var jo på en måte veldig, når jeg ser tilbake i ettertid, så ser jeg det at jeg har vært veldig sånn opptatt av at jeg skulle få dette til, og at liksom, ja, sant, Sara, hun ville jo reise, og hun ville jo på en måte, ja, ta seg en ferie i ny og ned, og sånn, men jeg bare, nei, kanskje jeg må spare. Og liksom merket jo det at jeg prioriterte hun mindre og sånne ting. Det, vi kranglet jo mer også på slutten, sant? Og så ja, jeg må bare tenke om det er noe jeg har glemt, men hun jobbet i hvert fall inne i Oslo, og jeg hadde jo leiligheten. Og så kom jo denne helsikens koronapandemien. Mm. Da første runde i lockdown, så var jo Sara hos meg. Og så var vi liksom, ja, det var jo liksom sånn, fy faen, første sånn aha-opplevelse siden, ja. Vi har jo ikke opplevd det i vår tid, sant? Så det var jo liksom, da var det liksom, godt det var å liksom ha en der med din side da, sant? Du merker det når det er lockdown nå. Ja, jeg merker liksom de tingene, og da husker jeg det, vi var hos meg, alt var nedstengt og det. Så da var jo Sara hele den perioden. Og så, Sara, hun var jo veldig sånn som meg også, jobbet mye. Sant? Hun hadde en butikksjefstilling, og så begynte hun i barnehage, og jobbet i barnehage i tillegg til den butikksjefstillingen. Sant? Og der på Veramoda da, så hun var butikksjef, der er liksom fine klær og sminke. Og Sara var jo en diva. Hun var jo skikkelig diva, prinsesse. Og så... Og så hun da, sant, da var hun ferdig da på Veramoda klokken 4,
Och så var det bara då var det en halvtimme till hon skulle börja jobba i den barnhagen. Så då var det bara att skifta kläder på med kära också. Och så var det löpet i den där barnhagen, sant? Och sant egentligen en barnhagejobb men han passade ju inte till hon i det hela tatt. Det fy flott. Det var en god erfaring att få med till. Ja. Det är ju det att när man jobbar som butikschef så tjänar man inte då tjänar man så dåligt I förhållande till den jobben man gör. Mm. Det är mycket arbete lite pengar. Mycket arbete lite pengar. Så så då hon började ju den barnhagen och jobbet där ett halvt ja lite över ett halvt år. Så kom vi till sommarferien då I 2019 eller 20 eller ett sånt. Ja. 2020. Då är sommarferien hade en jättefin sommarferie. Feiret bursdagen hennes, var ute och spiste. Och så kom vi, jag husker det speciellt, vi kom hem på kväll och vi har varit ute och spist. Skulle vi se film. Och så ser hon Marius magen min den den dreper mig liksom. Den är så ond. Och hon var helt märket på hon att oj den där så inte gott ut alltså. Och så kände jag på magen hennes. Mm. Det kändes ju som hon var gravid alltså. Det var skikkelig uppblåst och steinhard. Så jag sa bara du måste komma ner till legen och försöka det där liksom. Hon klagade lite på den här magen lite sån fram och tillbaka egentligen. Men också men då så jag liksom fan det var hon hade skikkelig ont liksom. Mm. Hon var helt bedugget. Mm. Så då fick jag hon till legen då till uken. Mm. Gick hon där och så då ringde sa hon mig och så säger hon att det var en betändelse I magen okay. På grund av kosthåll och sånt. Så att hon drack ju bara kaffe på dagtid och så spiste hon då middag en gång och kom hem och så. Ja. Så legen mente det var det. Så gav hon en kur då. Och fick en kur som hon skulle gå på. Men detta blev ju inte bättre. Den magen, den klagde hon på en del efter det. Altså. Och nu, jag husker väldigt gott då. Det var en vi satt upp en tomansbolig på Lillehammer för det sant det var corona lite att göra så då hade vi tagit på oss en jobb då I Lillehammer. Så vi jag drev och pendlet där till. Ja tack. Ja. Så jag drev och pendlet där till då. Ja. Och så var det en fredag. Jag husker min mor och de skulle komma på besök. De skulle komma från Bergen och så skulle Sara komma. Och så var inte Sara I form. Hon hade fått in alltså hon fick vänta nu ser jag fel för att hon hade varit sjuk hon fick influensa ja blev skikkelig dålig så var hon sløv på att ta de här testerna coronatesterna och var liksom fuck it liksom och jag måste att hon måste ta de här testerna då och så sa hon att nej hon skulle göra det och sånt och så blev det liksom aldrig något av och så så har hon gått med den influensan I 2 veckor. Sant? Och så hon går med influensa I 2 veckor och det blir liksom inte bättre. Så är liksom what the fuck är det här liksom. Och så var det ja, jag skulle min mor de kom en helg. Och så skulle Sara komma. Och så blev ju inte hon bättre och så var ju liksom alla det var den här första corona sånt, så att alla var ju liksom lite rädda för att få den då. Och det var liksom hysteri runt detta. Och så blev vi eniga om att okej, Sara skulle bara vänta där och se om hon blev bättre. Och så skrev jag att jag skulle ner på kontoret I Norrbolig och hämta något.
Og så sto jeg og pratet med den ene arkitekten, og så drev Sara og ringte meg. Og så, det var en fredag, og min mor og de var, de, ja, de hadde kjørt meg ned til kontoret, så det at de ventet på meg utenfor, og så, så får jeg telefon fra Sara, og så tok jeg han ikke, og så får jeg bare melding, ring meg, viktig. Og så ringer hun en gang til, men jeg sto og pratet med han, og så, så tar jeg han, og så svarer jeg han liksom litt sånn surt, eller bare, ja, hva er det går i? Jeg står og prater med en liksom, så bare, Marius, jeg får ikke puste liksom, jeg er så tungpustet. Og så er jeg bare, ok, ok, kan du... vi må ringe legevakten da. Ja. Ja, hun har gjort det, så det, de ventet på taxi, eller hun ventet på taxi da. Ja, ok. Ok, greit, ring meg når du kom til legevakten. Ja, greit. Og så la vi på, og så kom hun til legevakten, og der hun satt og ventet faktisk i 2 timer da, før hun hadde holdt på å svime av. Men det, da var det en som skulle innføre noen, og sagt at, det, hallo, dere må ta hun, altså, for å se på hun da. Ja, jeg er ikke for henne. Og så hadde de tatt hun av, og så da var det bare rett inn, tok sete. Og så, og da, da så ringer Sara da, og så sa hun at nei, nå hadde de tatt, hadde hun tatt sete, og så de hadde funnet flekker da på lungene, og så hadde de funnet flekker på lever. Ja. Men sant, det er jo liksom sånn, har du en kraftig dobbeltsidig lungebetennelse, så kan det skje. Så kan det skje. Så sant, går du med det lenge nok, så vil det også gi utslag på en sete. Da vil du få flekker. Ja, så det at men i hvert fall så der og da så tenkte jeg ikke så jævla mye over det egentlig, om det kunne være noe alvorlig eller noe sånt. Ja, om sin beste alder og ja, ja, 25 år og jeg nettopp fylt 25 og to og en halv uke før var hun i full jobb. Ja. Eneste jeg klag litt på vondt i magen liksom. Og så og så kom jeg til mandagen. Hun ble innlagt da fredag. Så var det vente på test, svar på testene. Så fikk hun svar da på natt til mandag på de første koronatestene om at hun hadde ikke korona. Det var ikke korona. Og da begynte legen å mistenke tuberkulose. Fordi at symptomene lignet veldig på tuberkulose. Ja. Og det er spørsmålet. Faen, jeg hørtes jævlig rart ut. Men sant, og jeg googler, mister Google, ja, ja, ja. Sant? Leser meg gal, vet du. Og jeg skjønte liksom, what the fuck, hun er jo vaksinert mot tuberkulose. Det er... Jeg hadde ikke helt den feelingen der, altså. Så kom vi til tirsdagen, og så var jo jeg satt opp som hovedpårørende, ja. Sant? For Sara hadde jo ikke mor og far her. Hun hadde kun søstrene sine. Ja. Og så var jo hun i full isolasjon da, ja. Første uken. Eller frem til onsdagen da. Men, og så fikk jeg ikke snakke med noen. Så hun lå jo der liksom alene i sykesengen med bare folk med masker og verneutstyr og alt, sant? For de visste jo ikke hva det var, så de måtte jo bare ja, ta liksom alle forhåndsregler, sant? Men dette, akkurat dette synes jo Sara var veldig ekkelt, sant? Hun synes jo ikke dette var gøy i det hele tatt. Så det var liksom ringe på kveld og grine og dette likte hun i, eller og dette orket hun ikke, og hva som skjer, og bla bla bla, og sånt, hysterisk. Og så er det det som jeg synes er så vondt da, er jo det at hun fikk heller ikke noe, for de trodde liksom ikke, de trodde først korona, og så var det tuberkulose. Og hun, sant, hun hadde jo så smerter, så det at, hun fikk hun ikke smertes, altså, nei. Sant, hun var liksom parasett og Ibux, og altså, ja. Sant. Og sant, klagde på at hun hadde smerter og mage og hva en og det andre. Og så sa hun, så sier jeg det at ok, men skal jeg komme inn på inn, og så komme inn og vente liksom. Ja, men du får ikke komme inn uansett, så det, nei, du skal gå på jobb. Du skal bare holde jobben og sånn, så har vi en dialog på telefon. Ja, greit det. Så gikk jo dagene, det ble tirsdag, onsdag.
Og jeg hørte fra hver dag vi snakkes, så hørte jeg det at stemmen hennes ble liksom svakere og svakere. Det var liksom sånn, hei pus, hei pus. Altså, du merket det på henne at... Jeg ba ut. Hun bare mast mer og mer. Det et eller annet som bare... Og så onsdagen, da, sant, vi pratet jo i timesvis, vet du, på kvelden. Mm. Og hun var jo så bekymret for at, hva dette kunne være, sant? Og så var det liksom en som hadde nevnt da, kreft til hun. En av 10 leger som hadde nevnt at det hadde kreft. Og da hadde jo Sara hengt seg veldig opp i akkurat klart, den ene. Sant? Og Gren liksom, tenk om det liksom det. Og så jeg bare, skjerp deg, Sara. Du var i full jobb for 2,5 uker siden. Nei, du vet hva hypokonder jeg er. Og er det en ting jeg vet, så er det at det er ikke kreft. Og det kan jeg nesten vedde livet mitt på også. Ja. Fordi at du hadde du, og så begynte med den overtalelsen min. Selv om jeg hadde en sånn her uggen følelse, men da, det var jo for å på en måte at skulle prøve å få hun til å føle seg bedre. Sant? Ja, så klart. Sant? Og da begynte det liksom, ja, men tenk deg det, Sara. Hvis du skulle ha hatt kreft nå, tror du virkelig det at du hadde klart å være fullt oppegående for et par uker siden, vært i full jobb, sånn som du har jobbet det siste halve året, tror du det hvis du hadde hatt kreft? Sant? Og da begynner hun selv å tro litt på denne, at, ja ok, vi slår det fra oss, det kan ikke være det liksom. Og så husker jeg så godt, hun sendte melding etter jeg hadde pratet med henne på kvelden, dette var onsdagen, så sa hun det at hun visste ikke hva hun skulle ha gjort uten meg akkurat nå. Fordi at det var, nå var jeg så, ja. Klippe. Hun visste ikke hva hun skulle gjort. Og jeg bare, what the fuck, skulle bare mangle liksom. Det er så mye som du har stilt opp for meg opp igjennom. Selvfølgelig. Altså, hallo. Og så sa jeg det at, ok, men si ifra hvis jeg skal komme inn. Sa, ja, men jeg er i full isolasjon og sånn. Ja, nei, men så gikk vi på jobb dagen etterpå til Lillehammer. Og dette plagde meg. Noe jævlig. Snakket med legene på dagtid. Da på morgenen, husker jeg. Han overlegen ringte meg og liksom sa det at de ventet på svar på prøve. Og at på en måte det kan være mer alvorlig enn det vi hadde forestilt oss og sånn. Og så sier jeg til han at ok, men hvordan i helsike, hvis det skulle vært kreft da, hvordan kan det gå an at hun da ser så bra ut som hun gjør? Jobbet for 2 uker siden, full jobb. Altså, hvordan skal det gå an? Og så sa han legen til meg, ja, men det er veldig utrolig hva vi mennesker kan gjøre uten at vi er bevisst på det. Mm. Så lenge vi ikke er bevisst på en ting, så da er det helt utrolig hva vi på en måte klarer. Da. Mm. Så dette var onsdag morgen. Og da sa han det at Sara var veldig fortvilet. Og at på en måte at... Og så spurte jeg da hvordan jeg skulle henvende meg overfor hun og sånn. Og da sa han det at du må bare høre på det hun sier. Ja. Og på en måte, du må bare være der som en støtte og høre på det hun sier liksom. Og da tenkte jeg veldig på det at sant, for både meg og søsteren, vi hadde jo liksom, nei, men dette går bra. Men Sara sa det at nei, det går ikke bra. Jeg føler på meg at dette her går til helvete liksom. Det er noe som er skikkelig gale her. Sant, men vi hørte jo ikke på det. Vi bare tenkte det at nei, men dette går bra. Sant? Og du begynner med en sånn fornektelse. Mm. Sant? Og så da på natt torsdag, da har hun så, altså hun sov ikke fra hun kom inn da fredagen til, hun fikk jo ikke sove, hun bekymret seg sånn, sant? Natt til fredag, da har de fått svar på disse her biopsiene og det, men før de fikk svar på det, så har hun vært veldig dårlig på natten, og hostet opp mørkerødt blod fra lunger. Fra lunger. Og det
når det kommer til det punktet der, at du, da er det liksom, fy faen. Da er det alvor. Da er det alvor. Mm. Så hun hadde jo hostet opp dette blodet, og legen, dette bekymret legene. For at Sara hadde jo sagt til legene det at hun, skal, hun var en voksen jente, hun skulle vite alt. Ja. Uansett ja, hvordan dette her gikk, så skulle hun vite alt. Det skulle ikke være sånn at hvis de fikk en så det at ok, her er det ingen håp eller noe sånt, og så skulle de pynte det pent inn til hun eller sånn. Hun skulle vite dønn, og hun skulle vite det først. Ja. Så det at legene hadde jo tatt kontakt med hun først, før de tok kontakt med oss andre, sant? Mm. Så husker jeg det at Sara hadde prøvd å ringe meg flere ganger på telefonen. Mm. Og så hadde jo selvfølgelig ikke hørt, for når du driver med lurer og alt, så hører du alltid telefonen. Og så, og dette var da på morgenen, da på torsdagen. Og så et par timer etterpå, så ringer søsteren meg da. Og så var bare, når jeg tar telefonen da, og så sier, eller så var hun helt, bare, klarte nesten ikke å snakke. Og bare, nå hadde de fått svar på prøver. Og dette var, det var kreft da. Sara hadde jo hostet opp dette blodet og det. Så hadde gjort at de hadde tatt en ny haste-CT. Og nå hadde de fått svar på alt av prøver og sånn. Og viste seg det at nå hadde de funnet flekker da, på hjernen og alt som var. Så det, dette hadde spredt seg til alt. Så... så da på en måte hadde hun og søsteren da fått dommen altså fra legene at liksom, her er en kreft som er fase 4, stage 4. Mm. Så kan du ta og så google da, lungekreft da, med fase 4. Mm. Og så, ikke mye håp da. Så, men da hadde Sara sagt til søsteren det at jeg klarer ikke å ringe Marius og fortelle dette her. Mm. Du må ringe han liksom. Det, du må ringe han. Mm. Og da hadde hun ringt meg da, og fortalt meg dette her. Og da, jeg husker når hun fortalte akkurat det, at det var sånn, du vet, du kjenner det går kaldt nedover hele kroppen liksom. Du bare sånn. Det blir for mye forhold til det. Ja, det blir rett. Du får helt sånn, det er et sjokk for hele hodet og alt som er. Så jeg husker jeg ble helt, det gikk kaldt innvendig, men jeg ble helt varm utvendig og bare satt meg ned og bare knakk fullstendig sammen. For det, som kjæreste da, sånn som det er der, så er det på en måte, fy faen, du føler deg så jævlig hjelpesløs. Mm. Sant? Og du får liksom den beskjeden at her er det liksom, det er så alvorlig som at, ja, hun har på en måte ikke lenge igjen da. Sant? Og så han, kollegaen min, han gledet meg ned fra stilasen. Og så kjørte vi hjem. Jeg var så lei meg, fy faen. Og så ringte jeg Sara og liksom bare, denne første samtalen, og den var helt, uff, fy faen. Hva skal du si da liksom? Ja. Og bare, ja, sant, og så begynner hun med denne her, liksom, ja, nei, men dette, vi skal komme oss igjennom dette her, og jeg har vært igjennom kriger før, og dette skal vi komme oss igjennom, og sånn, og bla, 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 men jeg skjønner det, hun har jo mistet helt piffen, da, sant. Mm. Men så er det på en måte, som en gang hun hører meg, sant, for har vært så sjeldent jeg har grenet foran hun. Så det at når hun da så hvor lei, altså hvor knust jeg ble, da begynte hun med en gang, jeg lover, jeg skal kjempe for din del, liksom. Jeg lover, Marius. Og fy faen, den turen hjem fra Lillehammer da, den var lang, ass. Mm. Den var jævlig lang. Så, ja. Kom hjem, og så begynte jeg liksom å tenke, faen, hva faen skal jeg gjøre nå? Og ja, så begynte jo dette å bli, folk i vennekretsen begynte å få vite det, sant? Og folk tok kontakt, og vi var jo helt fortvilet alle sammen, sant? Og dette var jo torsdagen. Jeg var jo
helt helt borte. Ja, min mor og de hevde seg på flyet, sant? Mm-hmm. Og kom nedover. Så var jo planen at de skulle komme ned, og så skulle de ta vare på, eller de skulle passe kasino, mm. mens jeg skulle reise inn på sykehuset til henne. Og så var det planen at jeg skulle da reise da på kveld da på torsdagen inn til hun, sant? For da kom hun ut av isolasjon og det. Mm. Og så da hadde jo hun hatt besøk hele dagen, sant? Og så sier hun at okay, men vi utsetter det til i morgen, Marius, og så tar du, for da hadde jeg bestilt også en legetime, mm. men som jeg også kunne ta på telefon eventuelt, mm. hvis det var krise. Og så skulle jeg da reise inn der torsdagen, men også, så utsatte vi det, vi skulle utsette det til dagen etterpå, for hun sa det at Marius, du er liksom høydepunktet mitt i livet, liksom. Mm. Det liksom, du er den jeg bryr meg mest om av alle. Mm. Og akkurat nå så blir det veldig, veldig tøft å se deg. Mm. Så hvis du skal være sånn, så det er sant, jeg var jo, fy faen, jeg var jo helt gren. Og bare, med en gang jeg hørte hun snakke, så begynte jeg å, ja, jeg var helt, for jeg følte så jævlig med henne da. Jeg syntes så synd på henne, sant? Så hun sa det, jeg vet hva, jeg klarer ikke å forholde meg til deg når du er sånn som det der. Altså, det er liksom, så vi utsetter det til morgen. Så, og mamma og de også sa jo det at du kan ikke reise inn sånn som du er nå. Du er ikke en støtte for henne, du er bare, du gjør bare alt verre. Mm. Ja, nei, men greit det. Og så reiste jeg opp, og så var det inn til legen da på fredagen, og da var det et eller annet som skjedde inni meg. Det var akkurat som noe gammelt kom tilbake. Jeg ble så aggressiv, og jeg vet ikke hva som skjedde egentlig, men jeg bare, det er det der når du blir så frustrert, og du klarer ikke å gjøre noe med det. Så du blir så maktesløs. Mm. Og sånn kjeftet som faen på min mor og de, og som bare prøvde der å være liksom til hjelp. Og så kjeftet på disse legene, for jeg spurte liksom, ja, men liksom, om det var noe de kunne gjøre, og det var noe sånn og sånn, og så sier de at ja, men vi har bare fått svar på de og de prøvene, vi vet bare så og så mye, hun har bare vært der siden fredag, og bla bla bla, og så begynte jeg å bli frekk, vet du, sant, og begynte å si det at ja, hadde jeg jobbet så tregt som dere, så hadde jeg fått sparken i min jobb, så faen, dere må faen meg begynne å gjøre noe, sant, altså, du blir så frustrert. Ja, du blir desperat, ikke sant? Ja, du blir helt desperat. Og så... ja, snakket jo jeg med søsteren, og hun hadde jo da formidlet videre til Sara at jeg var helt klikk og sånn. Og dette her gikk jo mye inn på Sara også, sant? At jeg ble sånn som jeg ble. Og så reiste jeg i hvert fall til legen noen dagen etterpå. Og da sa jeg ned på legekontoret, altså, fy faen, nå må du far meg gi meg, du må gi meg et eller annet sterkt noe. Ja, fordi at jeg klarer ikke å håndtere dette her. Det blir så mye. Sara har fått nettopp beskjed at hun har fått kreft og kommer mest sannsynlig til å dø i en kort tid, liksom. Du må gi meg et eller annet. Og så, ja, nei, han kunne gi meg da. Men han kunne gi Valagan da. Jeg bare... faen, du får gi meg noe som funker. Ikke komme med noen sånne allergitabletter. Faen, kjenner ikke lille tåen engang. Du får gi meg noe. Ja, men, så ville jeg ha Valium da, men jeg fikk ikke det. Så sa han, du kan få Stesolid. Så jeg fikk da Stesolid. Fikk roet meg litt. Og liksom, jeg var helt hysterisk. Og så hadde jo mamma sagt dette, for hun har snakket jo med Sara. Og så hadde jo da mamma sagt at jeg hadde klikket ned på legekontoret der og ville ha liksom noe for å roe meg ned da. Og så og da husker jeg Sara, etter hun hadde snakket med mamma da, så ringte Sara meg og bare, hva faen er det som feiler deg? Er du helt dum i hodet ditt? Nå må du faen meg ta og skjerpe deg. Faen, det er akkurat dette her som er problemet med alt det som skjer nå. Det er det at hvis jeg skal være årsaken til at du nå, det er det eneste jeg sliter med, Marius, med dette her. Det er ikke det at jeg skal dø. Nei. Det er ikke det, det driter jeg i.
Men det er det at jeg er livredd for at du skal rive ned alt du har bygget opp igjen. Og jeg danner meg et bilde i hodet for hva som skjer nå etter jeg har gått bort. Hvordan du skal, at du skal havne ut på igjen. Sånn søsteren skal havne på galehus. Og det er sånne bilder hun danner seg opp i hodet. Så det, det med at jeg hadde fått de disse solidene, da blir hun forbannet. Altså. Da blir hun forbannet. Og det er jo sant, det gjenspeiler litt det der forholdet som jeg og Sara hadde. Sant? For hun, siden jeg har truffet hun, så har hun på en måte holdt meg litt i ørene. Sant? Så, ja, nå er jeg på torsdag igjen, og kom til fredag igjen, og har fått disse tablettene fra legen, og så... Omgang med kjeft. Omgang med kjeft. Og så skulle jeg inn og være til Oslo, var planen, og så pratet meg og Sara, så hadde at Sara hatt besøk av noen venner av, eller nærme venner av de, hun var så sliten, og så hadde jeg hadde pakket tingene, vi skulle reise inn til Oslo, og så skulle jeg sove litt først, for jeg hadde jo ikke sovet siden vi fikk denne beskjeden. Så sovnet jeg, hadde ikke satt på vekkerklokken, og så, sant, dette er jo ikke lenge siden etter vi hadde fått beskjeden, sant? Det er jo snakk om timer, egentlig. Ja, ja, ja. Men så fredagen, da sovnet jeg. Og så hadde Sara da ringt i 8:30-9-tiden, liksom sikkert for å, da skulle hun bli flyttet da, fra Lovisenberg til intensiven. Og når du blir flyttet til intensiven, så er jo det ofte på grunn av en årsak. Og da hadde mamma og de sagt at Marius han ligger og sover, og han har ikke våknet, skal jeg vekke han liksom? Og så sier Sara, nei, ikke vekke han. La han sove, og så venter han med å komme inn i kveld, og så kommer han i morgen. Ok, og da hadde jeg sagt til mamma og de, hvis Sara ringer, vekk så meg. Vekk meg. Jeg skulle jo bare ta et par timers hvil, liksom, før jeg skulle reise inn til henne. Og så hadde, mamma og de, så sa det at, ikke vekk han, han la han sove. Bare la han sove, for han er jo helt hysterisk, liksom. Husker jeg det at jeg våknet klokken 12, eller da rett over midnatt. Så våknet jeg. Og så, det var jo så surrealistisk, alt det som skjedde, sant? Og bare sånn, det var hele tiden, sant? Alle de dagene når jeg våknet, så bare, si at det er en drøm. Faen, det var ikke en drøm, sant? Og så våknet jeg klokken 12, da hadde min mor og de gått og lagt seg, og jeg bare, faen, jeg skal jo inn til Sara. Og så, fikk jeg en jævla dårlig følelse. Jeg fikk en jævlig uggen følelse om at liksom, faen er det som skjer? Fordi at, og da ser jeg på telefonen min, fordi at den hadde jo lagt igjen i stuen når jeg hadde gått, og da var det først to ubesvarte anrop fra Sara, og så var det en tredje, da så jeg det at den var tatt. Så da hadde jo mamma tatt den, og det var jo da hun hadde snakket med Sara. Og så prøver jeg å ringe Sara, ingen som tok han. Og så prøver jeg å ringe søsteren. Søsteren tok han ikke. Og så bare, faen så skjer. Så går jeg inn på rommet til mamma og de. De låner jo rommet når de er der. Og så sier jeg det at, faen, du skal jo vekke meg. Jeg må til Sara. Og så sier mamma og de at, ja, hun ringte i sted for det at hun skulle bli flyttet til intensiven. Så meg og hun ble enige om at vi skulle reise inn der heller i morgen tidlig. Og jeg bare, er du helt fuck? Da eksploderte jo jeg, sant? For jeg sa det at hvis hun ringte, så skulle de vekke meg uansett. Så det at sa mamma i det at hun ble flyttet til intensiven, sånn og sånn. Så jeg bare, intensiven for faen. Da er jo det faen meg. Åh, shit, han fikk jo helt panikk. Så går jeg inn igjen på telefonen, prøver å ringe søsteren en gang til, så tar hun den ikke, og så
begynner jeg å klippe på meg, eller begynner å ta på meg sko og det, og så skal jeg komme meg ut, og så får jeg en melding da, at Marius, du må begynne å forberede deg. Og jeg bare, what the fuck? Og så prøver jeg å ringe opp igjen til søsteren, så tar hun ikke, og så ringer da typen til søsteren. Så sier han det at det har skjedd litt der. Hun er blitt flyttet til intensiven. Hun fikk plutselig så pusteproblemer. Så nå ligger hun på intensiven. De har lagt hun i koma. Og jeg bare, fy faen. Og liksom, ja, de sykepleierne, eller legene, det, sier det at hun kommer mest sannsynlig ikke til å overleve natten. Og så er jeg bare, da bare, oi helvete. Og fikk en bare en sånn skikkelig sånn, å fy faen, dette skjer bare ikke. Dette skjer bare ikke. Og var helt på tuppa, så sa til mamma, vi må, nå må vi reise. Nå må vi reise. Jeg skulle egentlig vært der inne i går, men vi må reise. Og så... så mamma, sant, de hadde jo så drukket vin på kveld, sånn at smarte folk, mens jeg var jo da, hadde jo hevet meg alle disse stasolidene, så jeg kunne jo ikke kjøre. Så ringer Gine da midt på natten og bare, dø faen du, nå Sara kommer til å dø liksom, jeg må rekke inn før hun dør, jeg må. Og Gine bare, jeg kommer liksom, men hun lå jo sov, sant, og og kom inn, jeg kom og hentet oss, da var meg og mamma, og så kjørte vi inn da. Og så var vi vel 10 minutter unna, og så ringer da typen til søsteren, og så sier han at nå har Sara dødd da, eller Sara gått bort. Så det, og da var vi 10 minutter unna sykehuset. Så da... fy faen, da ja, kjørte inn der, kjørte inn på sykehuset, og så der var jo det bare trist, det var trist hele greien. Kom inn der og fikk liksom se henne da, så hun var jo fortsatt varm, og da er på en måte sånn, så da renner alt gjennom bare, hva i helvete, hvorfor i helvete, greit når hun lå i isolasjon frem til onsdagen, og hun drev og sa det at nei, hun ville at jeg skulle gå på jobb, og ville de tingene der, sant? Og så men da begynner du å tenke, hvorfor helvete var du på et legekontor og skrek til Stesloy, liksom, morsom? Ja, hva i helvete, jeg skulle ha bare reist inn, samme dagen som hun ble innlagt, sant? Skulle til helvete 70 på, utenfor på gangen på en stol, som en jævla soldat, ikke sant? Så det at alt dette sånt, det har jo på en måte hjemsøkt meg i ettertid. Det tror jeg kommer til å gjøre resten av livet også. Det kommer jeg til å gjøre resten av livet. Så det men det er en forklaring på alt. Mm. Altså, når du havner... Fornektelse er en jævla sterk ting. Og når du blir... når du får servert en så nasty sannhet... Ja, så tror jeg på en måte så tror jeg den fornektelsen, for det blir for mye å svelge, ikke sant, så du klarer altså, med den kunnskapen du har nå i dag, så du takler det på en helt annen fuckings måte, det sier seg selv, ikke sant, du på en måte, sant, jeg har jo hatt kompiser, nære venner og sånn som har dødd opp igjennom, jeg bare bærte kisten til bestevenninen min, hun sier jeg har tatoveringer opp på armen, sånn at jeg har hatt døden på nært hold mange ganger. Men når du ser på Sara, du tror ikke at det er sant, ikke sant? Nei, du tror ikke det. Nei. Fan, det er jo... Du bagatelliserer, nei, det er sikkert bare litt lungbetennelse og bæsj. Ja, sant. Og dette går bra, liksom. Ja, og så begynner du sakte, men sikkert, å bli mer og mer alvorlig, og så begynner... Får du egentlig omtrent beskjeden om at hva vei dette vil gå, men du bare... Du klarer ikke å ta det innover deg. Og så tror du det at du har tid, sant? Og det er jo noe meg og søsteren har snakket om i ettertid også, at hun... Sånn, alle har jo vært enige om det at vi trodde jo det, vi hadde god tid, at alle kunne fordøye dette her, og så kunne vi, sant, Sara, hun, det er jo det som på en måte er den lille, bitte lille lettelsen oppi dette her, er jo på en måte det at det gikk så fort,
Mm-hmm. At hon rakk aldri å forstå det at hon skulle dø. Nei. Sant? Nei. Så det er jo den lettelsen. Men jeg husker liksom dette her inne på sykehuset den kvelden der, når vi kom inn der, og det var... og liksom se hon då ligge där sant med den där munnen öppen och du ser att hon är död på en måte sant det jag vet hur hon Sara så ut när hon sov det sant hon hade munnen lukket och ja och så det med att hon var fortsatt varm och det hon var nettopp i livet och så ligger hon där och du prövar liksom alltså det är bara du vill bara riste i hon och bara hallo vakna upp vakna upp ja, slut liksom slut hallo vakna upp. Och där då blev det liksom sant det blev irriterat på dessa lägena för det att varför inte de har klart att varför hållt inte varför klart det för de har ju maskiner som hjärtat går då varför kunde inte de bara gjort sånt att jag hållt hon i livet då så att jag kunde fått kommit in och på något sätt tagit farväl då sant men hjärtat var på något sätt så för det är ju tydligt att hon har kanske gått med att det är mycket längre. Och då har hjärtat fått kört sig. Och speciellt nu på slutet. Så har det varit nog för mycket att tackla för hjärtat hennes rätt och slett. Och det var ju det de sa på obduktionen att det har varit en om hjärtat var ju på den slog ju på den här monitoren och detta här och att de trodde de hade kontroll på det på Lovisenberg och sån så har nog det fått kört sig mer än de trodde då. Så och det är ju något av det som är mest plags eller mest jävliga med detta är ju också det att jag vill nog aldrig få 100% klart svar på vad som har skett eller vad som har förorsakat detta här, sant? Och jag är ju en person som tänker och grubblar och funderar och övertänker ting och så detta har jag tänkt far med mycket på oss. Hva som har gjort dette her, hva er det, sant? Men det vet jeg at jeg kommer aldri til å få svar på, klart svar på det, hva som har gjort dette her. Nei. Men det som legene sa, dette er et veldig, veldig, veldig sjeldent tilfelle. Den type kreften som hun har fått, den pleier å ramme mennesker som er 50 pluss, og det er også en veldig aggressiv krefttype som er veldig sjeldent som kan ramme hvem som helst helt plutselig. Så. Men det du har fått svar på er jo hva du skylder Sara nå i dag når du har livet ditt intakt. Det er ikke noe mer altså du skylder hun å leve livet til beste evne. Det gamle livet kan du bare stikke langt opp i ræva, liksom. Ja. Den sitter jo der, ikke sant? Ja. Og så det som... det er jo disse følelsene da, som du sitter og kjenner på, som er så vond. De er så vond. Og en ting sånn, er liksom den perioden da, frem til begravelsen. Den var på en måte... Ja, du er på en måte helt sant. Jeg gikk jo på disse stasolidene da en liten stund etterpå, sant, for å på en måte ikke klikke helt. Men disse også kunne jeg ha fått utskrevet i lengre perioder. Men jeg også skjønte jo det at jeg kan ikke drive og ta disse stasolidene. Nei. Så jeg kuttet de ut da et par dager før begravelsen faktisk. Så kuttet de ut og så tenkte jeg nå får jeg får bare kjenne på det. Jeg må bare kjenne på det. Så ja, det var noen helvetes dager der. Frem til begravelsen og etter begravelsen så bestemte jeg meg for at sånn, begravelsen var fredag. Mandagen, da begynner jeg på jobb igjen. Bare kjøre på. Gønne på. Så, for det er det eneste som kan få meg til å... Men du må holde til det stramt. Ja, må holde for det, når jeg satt meg ned og begynte å kjenne etter og tenke etter, da ble ting knas, altså. Ja, hvis det blir noen sånn stakkars meg opplegg, så har du føkt. Fy faen. Det går bare ikke. Så, ja, og så er det så bra på at du skylder.
Det er bare å holde det tøvet jævlig stramt. Ja da. Og så er det den skyldfølelsen etterpå. Da. Det med... Det er greit. Det er bare en uke fra hun ble innlagt til hun døde. Ja, men skyldfølelsen kan du også ta på tørk det jeg revet med, for poenget er at vi spiller ut fra de kortene vi har og det registret vi har. Mm. Og i den situasjonen du sto der, så reagerer du på en sånn måte, en annen reagerer på en annen måte. Vi alle har forskjellige reaksjonsmønster. Hadde du vært gjennom en situasjon før, så hadde du på en måte kunne tenkt sånn du gjør nå, og så kanskje hatt noen andre kort, men vi har de kortene vi har. Mm. Og så det, sånn er det bare. Mm. That's it. Men det er sant også, det som på en måte også plager meg, som jeg sliter veldig mye med, er jo det at jeg ser for meg da det siste øyeblikket hun levde, som jeg har da fått fortalt av både leger og søsteren i ettertid, at det som skjedde da, mens jeg lå og sov, hadde hun blitt tungpustet, sant? Og fått panikk. Og så hadde legene sagt, skjønte jeg hvor dette bar hen. Nå kveles hun sakte, men sikkert er døde, liksom. Så de hadde sagt til henne at, ok, nå legger vi deg i koma, Sara, og så skal du få sove litt. Og prøvde å ta på en maske, og hun hadde fått helt panikk, og bare sagt det at nå må dere, samtidig hadde stått fem forskjellige leger der, sant? Fra anestesi, kreftspesialister, ja, alle typer, de er sånn tverrfaglig shit. Og stått over henne, og så skulle ta på henne masken, og så hadde hun jagd alle, sagt det, hun må ha fem minutter. Og jeg vet ikke om det er da. Akkurat da så tror jeg det at hun har skjønt det, at hun ikke våknet opp igjen. Jeg tror det at da, det var derfor hun jagde alle ut fra rommet og skulle ha fem minutter. Det er fordi at hun skjønte det at nå våkner jeg mest sannsynlig ikke opp igjen. Så hun var en veldig smart jente. Hun visste såpass. Så, men de fikk jo da fem minutter, fikk de det, og så hadde de fått komme inn igjen, og da hadde de fått ta på masken. Og så hadde jo det bare gått et par timer, så døde hun. Så, men jeg sitter jo da, og på en måte, jeg skulle så gjerne ønske, at jeg, da skulle jeg ha suttet der med henne, sant? Skulle suttet og holdt henne i hånden. Så det er liksom de tingene der som plager meg nå da. Som gjør at jeg ikke sover om natten. Så, og det er jo det jeg har slet med nå i senere tid. Det er jo det. Jeg holder meg oppe med å på en måte jobbe som faen. Begynne på skole. Og fylle opp dagene mine med ting og tang. Sant? Jeg har ikke tid til å drive og kjenne etter og føle. Men når jeg skal sove og legge meg til å sove, så det er da jeg sliter. Så det, jeg sliter mye med, jeg drømmer mye, har mareritt om, ja, fæle ting egentlig. Så, men sånn, det drømmer også, sant? Sånn, drømmer man om veldig, som en ting, så betyr det at du går, det er ting som ligger i underbevisstheten din, som du går og tenker på, sånt. Så det er at jeg må nok sikkert bare regne med å gjøre dette i lang tid. Men, Det handler om å akseptere det, men livet er fullt av masse kapitler, og du har hatt mange epoker, og utifra dette da, så er på en måte din mening er jo på en måte å være nykter, utdanne deg, bli ferdig med utdannelsen din, jobbe, og leve det livet Sara ville at du skulle leve, og ikke bukke under. Og det må være diamanten din, ferdig med det. Det er liksom for hvert skritt du tar, for hver tanke du tar, så skal det gå mot den retningen at du skal være den personen. Ja.
Og det er på en måte din purpose nå. Ja. Og hvis du tror at det kommer til å bli lett, så går det på en smell. For det blir, er ikke lett, ikke sant? Det, altså, det, ikke det, nei, det kommer ikke til å være, det har ikke vært lett, og det kommer ikke til å være lett. Ja. Men det er sikkert ikke meningen at det skal være lett, for dette skal bygge din karakter. Mm. Og du sier også, vi alle tenker så, ja, jeg trodde det skulle være lengre tid. Altså, det alle her jeg sitter nå, så tror jeg at det skal lengre tid. Mm. Det, det er ingen av oss som vet før. Ikke sant? Det er ingen av oss som vet før. Og da handler det på en måte når vi har pust og vi lever nå, mm. så må det leves nå. Ja, ja. Ja. Det skylder vi dem mm. som jeg ikke fikk være med. Ikke sant? Mm. Så det blir sånn der, om jeg på en måte synes ting er buhu og er et eller annet kjett i livet. Ikke sant? Ja. Så far min var 32 år. Han fikk ikke lov til å se unga sine vokse opp, egentlig. Han fikk se litt av dem. Han fikk ikke vært med oss og hjertet oss med noen førekort. Han fikk ikke hjertet inn på noen skole. Han fikk ikke vært noen moralsk støtte på noe sånt. Han ble fravrøvet av hele jævla dritten, han. Hva er min unnskyldning, egentlig? For å gi opp, ikke sant? Hvor mye hadde ikke han vært villig til å gi for å være der? Og da skylder jeg faktisk han. Og rette opp ryggen, mm-hmm. og gjøre det beste ut av det, mm. for dem som er rundt meg og for meg. For jeg har faktisk fått en mulighet. Jeg blir 45. Mm. Så jeg har overlevd han. Mm. Han fikk aldri muligheten. Han fikk ikke kjøpe første førekortet, han fikk ikke se jeg fikk første jobben, han fikk ikke følge meg inn til noen ting. Ja. Nei. Og det er måten jeg velger å se det på. Mm. Det er ikke alltid jeg klarer å se det, Nei. Men innimellom så må jeg faen meg dra meg litt i øra. Så tenkte jeg, fy faen for en stakker der, August, den sitter her nå som buhu, ikke sant? Mm. Det er shape the fuck up, mm. for det er ikke alle. Den tida vi har på planen, ingen av oss vet det. Nei, ingen vet ikke det. Ikke sant? Sånn, det men vi skylder dem andre det. Ja, men det er jo mange som sier det i ettertid, at fy faen, nå må du ta og gire ned, liksom. Du må begynne å tenke på helsen din og sånn med hensyn til jobb og dette. Det er et helsingens maraton du kjører på med nå, liksom. Jeg er helt uenig. Kjør det, ja, bare. Jeg også er helt uenig. Fordi at det er jo som du sa i sted, at sånn som Sara, hun hadde jo hun hadde kommet inn på psykologistudiet, hun skulle bli psykolog, og det liksom. Ja, du har en gjeld. Ja, du har en gjeld. Sant, hun fikk ikke lov til det, og men du har fikk fått. Ikke den sjansen. Og poenget er at, som vi pratet på, livet har jævlig mange kapitler. Mm. Og hvis det kapitlet her består av å holde tauet stramt og kjøre på, mm. for å få det til å funke, mm. og det funker for deg, keep on going, mm. ikke sant? Mm. Når det går gjennom helvete, ikke stopp å gå. Vi må bare fortsette å gå, kan ikke stå og bli brent, ikke sant? Men det kan godt ende om et år, et halvt år, tre år, ti år, gudene faen meg vet, så er du i et annet kapittel, så kan du kjenne på det. Mm. Men det er kun du som vet. Ja. Det er ikke jeg som vet det. Det er ikke noen psykolog, det er ingen andre. Dette er noe du må høre etter. Mm. Men hvis det er din måte å cope på nå, mm. bli ingeniør, jobbe, stå på, holde tingene i orden, mm. finne dine gleder, mm. så er det riktig. Mm. Ja. Så det er jo, du kommer jo liksom med et veiskille etter det. Der du på en måte, du har to valg da. Mm. Det ene valget, det er å finne frem spaden og grave et hull ved siden av hun og hoppe ned i. Og av og til så hadde det vært jævlig fristende. Mm. Det må jeg gi noe. Ja, men det har du ikke. Har du en gjeld, så har du en gjeld. Mm. Så det er jo ikke tema, liksom. Mm. Det, hun sa det jo. Mm. Det siste jeg ville se. Mm. Ja. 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 Og så da har du den siste valget om å på en måte hoppe i det og kjøre på med den utdannelsen. Så, men kanskje stoppe å jobbe for det, sant? For du må og lagt meg opp en regning og shit. Ja, men også vet du at altså, med din historikk så skal du ha rutiner. Ja, jeg må ha rutiner. Så det er ikke noe tema. Jeg må ha rutiner. Ja. Så sånn jeg ser det så har du ikke noe valg. Nei. Du får bare chin the fuck up og så få det gjort. Jeg må bare fucking stå i det. Ja, og så, men det handler også med de mareritta og dette grønne der. Det er livets lære det. Ja, ja. Det må du lære seg å akseptere det på en måte og så leve et liv sammen med det. Men det er veldig viktig for meg å si. Dette er utrolig viktig at det er altså grunnen til at jeg kommer her og så forteller eller blottlegger meg på denne måten her det har ingenting med at jeg vil ha oppmerksomhet eller at jeg syns synd på meg selv. Nei. Det har ingenting med det å gjøre. Nei. Det har rett og slett med at jeg har lyst
at noen skal høre dette her som i lignende situasjon og tenke det at det går an. Det går an. Mm. Altså selv om det du er gjennom masse dritt opp i livet, for det at jeg skal si det sånn, verden er og Norge er og det kunne faktisk vært mye verre enn dette her. Ja, ja. Tro meg, og det er mange, mange der ute som har det mye, mye verre enn hva jeg har. Men der er det to ting rundt det du sa der. Mm. Det er lov å synes synd på seg selv. Men altså, det du vil frem til er at du ønsker ikke at andre kan synes synd på deg. Nei, men nei, nei. Det er lov å føle på det. Det er en følelse du skal få lov til å ha. Self-pity, det må vi bare akseptere. Mm. Men hvor langt drar vi det? Drar vi til at vi skal begynne å knarke oss? Og da har vi dratt for langt, ikke sant? Ja, og så sier du, og jeg har brukt samme argument, at det er folk der ute som har det jævla mye verre. Mm. Men utifra hvor vi vokser opp og hvilken kår vi har, mm. så på en måte, hva skal jeg sette metafor da? Hvis du har liksom klappet til meg daglig, mm. fra jeg var baby, mm. så bygger jeg opp en terskel på en måte. Det er det miljøet jeg vokser opp i, ikke sant? Så har man antagelig klappet til meg baltre før jeg får samme smerten, ja. Som om du klapper til en som aldri har vært klappet til før. Ja. Så jeg tror den sorgen, den smerten, den er like reell i kroppen din som om du hadde vokst opp i Uganda, og det var mye, mye verre. Ja. Og det skal vi respektere. Ja, ja, ja. Det skal vi respektere. Ja. Så, du skal ikke, selv om du er kjører på noe, og du jobber, og du utdanner deg, ordner og styrer, så innmellom hvis du føler deg jævlig, og så, det er greit. Det ja. Er lov. Og jeg har funnet mine teknikker sånn på at når jeg har disse dagene, ja. Der jeg har det jævlig kjipt, mm. så har jeg funnet en måte som hjelper meg, og det er å dele, rett og slett. Bra. Nå har jeg hatt en litt dårlig periode i det siste, mm. der jeg har vært litt nedtur, mm. og da har jeg vært aktiv på Instagram og mm. Facebook, og ja, litt sånn. Så det, jeg har liksom funnet min måte da, å på en måte takle dette her på. Mm. Så får vi se om det varer. Så, men, altså, piss, det, hallo. Skal jeg, ja. Nå er det rett nei, før nei. Du får den til her. Nå ligger det tynt an på andre siden bordet her. Se om det varer. Si det på ordentlig nå. Ja. Dette kommer til å vare. Ja, det gjør det. Men det som er greiene, som å være rusavhengig, så du var. Må du bare, ja, mm. altså rusavhengig vil du alltid være, altså ja, men du har den avhengigheten, og ja. du kan ikke gå ut og ruse deg på gøy, altså. Nei, men det vet du jo også. Ja, men du er nødt til å bare ta en dag av gangen, for det at du kan ikke drive og love til deg selv at jeg skal love meg selv at jeg er nykter om 20 år. Mm. For da er det så jævla lett å bli skuffet hvis du ikke da skal klare det. Så derfor så har jeg på en måte lært opp gjennom at du skal ta en dag av gangen, uansett. Hvis du hører på, det er en podd med Tommy Kristiansen, del 2, gikk gjennom kreft. Ja. Der har han noen teknikker for med målsetning. Okay. Ja, det handler om en time om gangen, en dag om gangen. Ja. Han sa jævlig mye fornuftig, så ja. Hør på den del 1 og del 2, begge to er veldig, veldig bra, men på del 2 så er jeg veldig inn på det der med målsetning, ja. Hvordan han copa, hvordan familien hans copa, mm. Og der er du jo, mm. målsetningen, du skal jo på arbeidmåret, ikke sant, altså du setter, mm. så du er på den veien du skal være, ja, ja. Men sånn, jeg også hadde en sånn skikkelig periode da etter hun døde, at fan, jeg drev og hørte på masse sånne podcaster, mm. Kreftkompasset, ja. Og drev og hørte bare sånne tragiske historier og sånn og sånn, og det var liksom, fy faen, det er jeg satt og forte meg selv med sånne periode. Der ja, det var veldig spesielt, ja. For en periode så trenger du det. Men kunsten er på en måte å gå av når det er riktig også. Mm. Disse kapitlene, ja, ikke sant? Du kan ikke holde på med det der for alltid. Da havner jeg et annet sted. For jeg merker jo på, for, ja, for det, og det gjelder på alle aspekter. Jeg har den der, ja, med sånne der magagreier, og jeg er livredd for å bli diagnosen min. Mm. Og så er det greit. Mm. Jeg kan få lov til å føle på det. Mm. Og la det begrense meg, la det styre livet litt, synes jeg synd på meg selv, buhu, ikke sant? Men ved et eller annet tidspunkt, mm. så må jeg bare akseptere det. Ja, det er realiteten. Ja. Og din realitet nå er liksom at
følelsesystemet ditt er fucka for noe. Ja, det er fucket. Ja, og det er det, det jeg har sett i nå, sånn at jeg driver og datet litt etter dette her, og jeg ser jo det, sant? Det er... Det sliter med å håndtere disse her følelsene. Det er fy faen, ass. Helt kaos. Tror jeg egentlig følelser er noen forbannet dritt. Det er best av at jeg ikke har hatt det. Jævlig dritt. Ah, det er dritt. Ah, det suger det, ass. Faen, ass. Så, prøv å holde meg uten det. Ja. Gjør det jeg kan. Ja. Uff. Det går bra helt til å få unger av, vet du. Ja. Da har du kjørt. Ja. Da får du en sånn kjærlighet som du ikke får vridde deg unna. Ja. Forbannet dritt. Men veldig trivelig på samme øyeblikk. Ja. Nei, jeg synes du er flink, og så synes jeg det er viktig at du fortsetter å dele. Du har jo holdt noen foredrag tidligere, og det er noe jeg synes du virkelig bør fortsette med. Så har du jo en Instagram-konto som du er ganske aktiv på, og der mener jeg at du kan dele mye, mye mer. Ja, jeg er for dårlig på denne Instagramen også. Nei, altså, jeg bare synes at det du... Det går for lang tid mellom hvert innlegg og alt sånt. Nei, men at du... Og det er greit, for det er forskjellige kapitler. Det du deler nå på en måte er på en måte fine bilder og sånne ting, men du kan dele mye mer fra hverdagen og følelser, hva du tenker. Ja. For det, om du vil eller ikke, så hjelper det andre. Mm. Ja. For plutselig sitter jeg der i en situasjon og har det jævla fucka følelsesmessig. Og det er utryllig hvor mye det hjelper. Altså det er bare liten sånn inspirasjonsgreie. Kan være å snu hele dagen. Dagen er på tur til å gå i dritt, og så får jeg den lille inspirasjon fra et annet medmenneske. Ja, ja, ja. Visst. Det faen det bærer, altså. Ja, ja. Og jeg tok jo kontakt her med en, så jeg skal ikke si navnet på, men en som har fått en ganske brutal beskjed, og liksom har delt om dette her, og liksom... Han har på en måte, selv om han har fått denne beskjeden, og liksom, men han sier at jeg må gjøre det beste ut av det, bla bla bla. Så han har jo drevet og lagt ut en del på Instagram og sånt, og han tok jeg faktisk kontakt med. Og så sa jeg det at, fy faen, vet du hva, jeg må bare si det, at du er så jævlig til stor inspirasjon, du. For det nice. At jeg satt der og var en dag jeg hadde det så inn i helvete dårlig. Ja. Og då begynner han å legge ut en hel masse ting, så jeg bare tenkte, fy faen, ass, han som har fått den beskjeden, når han klarer å være så positiv på livet, og gjøre så... Da er det noe å lære fra deg. Ja, da er det noe å lære. Så jeg sendte melding til han, og han ble så... Altså, fortalte litt om hva som hadde skjedd hos meg, og sånn, og da begynte han å følge meg. Ja. Så vi er liksom det er jævla, så det er rart det der egentlig. Det er jævla viktig det også, at når folk deler sånn at du faktisk altså, i det du benytter materialet oss, eller altså i hans innhold og er blir inspirert, at du faktisk gir han tilbakemelding på det for du vet, altså, den tilbakemeldingen kan også være med og løfte han litt igjen nå, visst. Og det er jo sammen når vi hadde, etter vi hadde, nå har ikke jeg hørt noe på det som vi spilte inn i går. Men også så våkner jeg liksom opp til meldinger der liksom folk spør, hvor tid kommer del 2? Hvor tid kommer del 2? Ja. Bare, fy faen, du er bare helt syk. Det du har vært i, bla bla bla, sant? Ja. Og jeg må jo bare, sant? Altså, putt i banken. Ja, i banken. Når du får, det er jo så, altså, det er jo sånne ting som gjør det at du har lyst til å dele. Det er jo sånn, hvis en kommer som har en litt lik historie som deg, som sliter med akkurat det samme, og så sier han det at du, på grunn av det du gjorde, på grunn av det du la ut, så fikk jeg det mye. Sånn at jeg kan si et eksempel her. Jeg postet en historie med at disse lærebøkene som vi hadde på skolen, de gikk an å få på lydbok. Ja. Og jeg har tatt den utdannelsen med, jeg har aldri lest en bok i hele mitt liv. Ja, ikke sant. Så, men null stress. Jeg tar det på lydbok. Sant? Og det er sånn og sånn. Og bare, vet du hva? Jeg har ADHD. Fy faen, dette reddet skolegangen min nå. Ja. Altså, eller dette kommer til å redde skolegangen min nå. Takk for at du deler, liksom. Og det er jo sånne ting som på en måte er veldig... Man blottlegger seg, men uansett da, når det hjelper, hvis det hjelper folk, så driter jeg i det. Altså, det viktig, jeg kjører mitt løp. Hva heter Insta-kontoen din? Hvis noen har lyst til å følge og se og holde deg litt i øra, ja. Vi skal følge med nå, at det er stort sett bygging av hus og sånne ting vi poster. Ja, ja.
Ikke noen Røslandsparken her? Nei. Men nei, Marius Skivenes i ett ord. Marius Skivenes. Ja. Da går det an å følge litt med der på reisa videre. Reisa har så vidt startet. Og jeg tror du har absolutt en karriere videre. Spesielt innen foredragsholding og sånne ting. Der har du absolutt mye å dele. Og det er veldig mange som har ADHD, og mange foreldre som har barn som har ADHD. Og det handler om å få en forståelse for det, sånn at vi ikke reparerer det som du gjorde når du var 14-15. For det var det skjebensvangre. Altså ja. Det er bare små tilfelligheter. Visst. Ung, urolig, bam, så sitter den, ikke sant? Det er helt sant. Så, men jeg vet, sånn som når det gjelder Instagram og sånt, så jeg vet jeg at jeg er for dårlig på det. Så jeg må steppe opp litt, tror jeg. Så, men det er det som er problemet da med Instagram. Er, du vet, hvis du har en jævla dårlig dag, så er det liksom, og så skal du gjøre det stort på Instagram, eller noe, så må du da dele på disse dagene også. For det, folk vil se de dårlige sidene også. Det er helt avgjørende. Ja. Og derfor skal det være real, så er det jo det. Mm. Men det er jo en sånn greie når du skal dele, og selvfølgelig post er for mye, post er for lite. Men samme med podden her også, så hele opplegget har bare vært sånn tilfellig hele opplegget. Men så jeg på en annen dude som har, fra USA som har det podder, og så følte jeg på en måte motivasjon til å holde tøvet stramt. Jeg var veldig sånn ujevn på postingen min. Ja. Så sier jeg at jeg bare føler at det er egentlig dem som setter av tid til å lytte på det her. Jeg skylder dem det. Jeg skylder opp og stiller opp. Jeg står opp på morgenen, og så leverer jeg. Ja. Er det. Sånn er det. Ja. Så kanskje det at nå blir ikke det så mye prat om snekring da, eller bygging. Vi kan ta en byggepod litt senere. Det må vi gjøre. Når du kommer opp med diplomen og det er ingeniør, ja. Så må vi ta en runde der. Og så er det noen som lurer på noe til Marius. Smell inn på inboxen til Nordpodden, send mail. Kommentarfelt, Instagrammen din, sleng inn spørsmål, så kan vi heller få det ned på papir, og så kan vi prate rundt det senere. Alt i kaffe her. Ja. Folk må jo bare ta kontakt, hvis de vil, eller føler for det. Så en klar ordre til deg, haka opp. Den går jo med opp. Mr. Churchill har sagt jævlig mye glupt. Røyka sigar og drakk whisky. Ja. If you're walking through hell, keep on walking. Ikke stopp. Det er på de tunge dagene, du må bare ta de små skrittene. Men du viser jo noe. At du har det som skal til for å komme videre. Du, tusen takk for at du har blottet hjerterota. Nei, det er godt å få litt ut.